Nå skal vi se litt på hva som faktisk skjer i et dokument når du bruker inndelinger eller sideskift eller andre type formateringer som noen av filmene har tatt for seg. Det som vi kan gjøre med et dokument er å snu det på vranger for å se det litt flåsete. På hjemfanen her så har du en knapp som kan vise all formatering, hva som skjer i dokumentet rett og slett, hvis du haker på den. Det kan være noen som har vært uheldige og skrudd på den og sett masse kråketegn. Men det er faktisk et ganske nyttig verktøy i et dokument. Det som jeg har gjort nå er å skrudd på denne her, vis all formatering, og da kan vi se for eksempel disse omvendte P-ene som betyr paragraf eller avsnitt. De P-ene vises når du har brukt en Enter-tast. Det er vel kanskje ikke så interessant for dere å se, men det kan faktisk være ganske nyttig i senere tid. Her har jeg satt inn et sideskift med å bruke Sett inn sideskift. Det tvinger da altså en ny del av teksten på en ny side. Så innholdsfortegnelsen min kommer på en ny, fersk side. Og sideskift gjør det mulig å skrive før sideskiftet som jeg har satt inn, og da vil fortsatt neste tekst som jeg har tvunget på en ny, fersk side, bli værende der. Veldig mange bruker Enter for å få den nye teksten ned på en ny side. Det som mange har opplevd da, er at hvis de føyer til ny tekst på de tomme linjene, så vil da resten av dokumentet flytte seg nedover. Det har garantert veldig mange av dere opplevd. Men sideskift, da vil teksten fortsatt være stående på neste side. Det kan dere teste ut litt selv. Men sideskift, det ser du jo for så vidt ikke hvis du ikke har skrudd på denne her vis alt. Da ser du ikke det som ligger bak i dokumentet. Det er lurt å skru på den av og til. Jeg har satt inn en inndelingsskift før innledning startet. Eller i utgangspunktet så sto jeg på overskriften innledning og satte inn en inndelingsskift kontinuerlig. Da blir det for så vidt føyd til før denne teksten starter, men den oppfører seg sånn som jeg vil. Så jeg satte inn sideskift for å få neste del på ny fersk side igjen. Og sånn fortsetter det. Så innenfor hver del, nå snakker jeg om inndelinger, så kan jeg ha sideskift for å tvinge neste tekst på ny fersk side. Men den gjør egentlig ingenting annet enn akkurat det. Mens inndelingsskift, den gjør sånn at du har muligheten til å formatere på ulike nivå i et dokument. Sånn som jeg har fjernet sidenummerering, jeg har hatt liggende sider. Det får jeg ikke til med vanlig sideskift. Men det gjør jeg med inndelinger. Og den knappen som jeg viste dere, som viser all formatering, kan ofte være nyttig. Hvis du ser at dokumentet oppfører seg veldig rart, at ting plutselig flytter seg der de ikke skal gjøre, som sikkert mange har opplevd, da anbefaler jeg å skru på den for å se hva er det som faktisk sperrer for at teksten min skal oppføre seg normalt. Og det kan ligge bak en tabell som du ikke ser, eller en overskrift. Hvis jeg tilfeldigvis har aktivert en overskrift, så ser du ikke den når jeg tar vekk. Men den kan plutselig komme med i innholdsfortegnelsen, en tom linje eller et eller annet sånt. Da vil jeg bare vise det at for å få tilbake igjen til normal brødtekst, sånn at det ikke ligger noe sperre, noen formateringer, så er det egentlig bare å trykke på normal igjen. Der som du ser at det lå noe tomt, en tom overskrift for eksempel. Så den knappen der kan være veldig nyttig, spesielt når du ser at det her oppfører dokumentet seg veldig rart. Skru på den, se om du finner årsaken til problemet, fjern eller formater på nytt, så kan du deaktivere den, og da ser du ikke de snåle kråketegnene som veldig mange synes. Så sideskift, for å oppsummere, tvinge den teksten som kommer etter sideskift på en ny fersk side, som for eksempel hoveddeler, mens inndelingsskift
tvinge dokumentet til å kunne oppføre seg litt annerledes.